Bryggeprat om seiltrim presenteres av Seil og Rigg, håndbok i trimming. Det første jeg gjør, det jo at jeg vet jo hva det blåser. Om det mye vind eller lite vind. Og da har jeg et bilde opp i hodet for hvordan seilene sånn noenlunde skal se ut. Så det første jeg gjør å dra inn skjøtene og titte opp i seilene og se om det en fasong jeg kjenner igjen som riktig i forhold til vinden. Ja, det jo at genoen må ha en del dybde. Da slipper jeg gjerne på fallet, så vi har litt rynker ut fra forsteinsprofilet ved stakkrokene. Og passer også veldig godt på at storseilsfallet, eller forliket på mastlike på storseilet, ikke for stramt. Så noen rynker ut fra sleidene, det helt supert for å få busen bakover. Ja, da kan du begynne å dra ut disse her rynkene ut fra forsteinsprofil og stakkroker. Da det ganske lett. De fleste trimmer jo veldig bra i mellomvær. Da det bare å sette seilene sånn som de sydd. Du bør ikke presse inn noe mer bus eller gjøre noen triks. Så blir det verre mye vind igjen. For da må du lave seilene flatere enn det de egentlig sydd til. Så da blir det å dra litt ekstra på Cunningham, dra litt ekstra på Genoa-fallet, dra uttal som du aldri har gjort før. Jeg garanterer at Malia ikke detter ut. Nei, det er bra. Det er veldig lurt å gå ned i le, og så la rormann loffe opp litt, og så se at genoen eller fokka begynner å blaffre i toppen før den begynner å blaffre nede. Helt nye seil, og helt i teorien, og de aller beste regattaseilerne, de vil kanskje ha likt innslag. Men for den jevne seiler, som kanskje seiler med et seil som et par år gammelt, så får det til å blaffre i toppen. Skjøteløperen på genoen, den må også... Den må langt nok tilbake. Den må absolutt ikke være for langt fremme. Det er som å dra på håndbrekket. Ja, det jeg pleier å gjøre, det jo også å lave seilene ganske dype. Slakke litt på skjøte, falla til jeg får farten. Og så begynner jeg å jobbe med høyde. Fart først, og så høyde. Det ene er at vi piner for mye. Og det andre, det at vi seiler med for dype seil i mye vind. Og for mye seil i mye vind. Ja, det jo å dra for lite akterslag. Veldig typisk. Jeg tror jeg aldri har kommet ombord i en båt i mye vind og slakket akterslaget. Eller uttalt. Jeg har bare strammet. Enda mer. Da tenker jeg det at det en veldig fordel hvis den som sitter med fokkeskjøtet eller genoa-skjøtet kan sitte og være litt aktiv og kjøre skjøtet. Fordi at da kan han hjelpe rormannen til å styre riktig. Så hvis han tror rormannen går litt for høyt, så trekker han litt inn på fokka og sier fra til rormannen at nå jeg veldig langt inne. Så kan rormannen bare rolig komme ned. I stedet for at rormannen styrer på lusene, så styrer han heller på coachingen fra fokketrimmeren. Det andre ting du tenker fornuftig å få nevnt i sånne sammenheng som det her? Ja, altså nå det vinter. Det jo noen bra bøker å lese da. Ja. Så jeg vil jo anbefale at man gikk inn i den fasen der og lærte seg rett og slett ikke sant, hvilke trimmemuligheter har jeg? Og hva gjør trimmemulighetene med fasongen? Det kan du lese og teoretisere nå på vinteren. Og så kan du få det på en måte inn i ryggmargen, samtidig som du også kan prøve å få sett på bildene og se på hva er riktig fasong. For det også en øvelse når du kommer da ut på vannet og titter opp i seilet og ser hvilken fasong er det jeg ser etter. Det ikke lett.